Ja, hei hei alle sammen. Velkommen til Spalten Kast og Bruk. Jeg skal bare skrive ut dagens manus, sånn at vi klare. Ja, det lar seg ikke gjøre. Den printeren her har jo skjært seg helt. Svarte banan, altså. Nei, men det greit. Skal den få smake sin egen medisin. Jeg tar den ut av vinduet. Erik, hva er manuset? Det var det ikke her. Det skal være der nede et sted.